Alle sånn, åh, Gud! Hei alle sammen, det er meg, Ruby, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Herregud, det er så varmt. I dag, som du leste på tittelen, så skal jeg snakke om 11 Tinder-feil som gutta gjør. Cut the cameras. Dead end. Venninna mi Charlotte sa jeg burde reagere eller rate mine Tinder-meldinger, men nå har jeg restartet Tinder, så jeg har liksom ikke så veldig mange Tinder-meldinger lenger. Så jeg tenkte jeg kunne ta en liten Jenny i huset, og så kan jeg snakke om 11 Tinder-feil som gutta gjør. Jeg har suttet meg ned, jeg har skrevet ned alt jeg synes er feil, and I am ready to bring it to you guys. De feilene jeg har skrevet ned er noe jeg personlig synes er feil. Det trenger ikke å være feil til noen andre, men det er noe som jeg irriterer meg over hver gang jeg er på Tinder, og ting som jeg blir veldig sånn på, sånn, kan du stoppe, ikke gjøre det. Men det betyr ikke at du synes det, så ikke come for me. Vi alle har forskjellige meninger, men det her er mine meninger om hva jeg synes er feil, som gutta på Tinder gjør. Men før vi hopper inn i videoen, ta en pause, klikk abonner-knappen nedenfor, og klikk på bjella som er rett ved siden av abonner-knappen, sånn at du får et varsel hver gang jeg legger til video på YouTube. Du går ikke glipp av noe. Tenk dere det, folkens? Dere går ikke glipp av noe. Og det, folkens, det er jo bare YOLO swag! Så nå skal jeg bare slutte å bable, så nå kan vi bare hoppe rett inn i videoen. Så den første Tinder-feilen jeg irriterer meg så gærlig over som gutta gjør, er at de starter samtalen med å komplimentere kroppen min. Det er det verste jeg vet. Det er den verste samtaleåpneren ever. Ikke komplimentere kroppen min. Det er ikke søtt. Det er ikke hyggelig. Det er ikke snilt. Jeg vet kroppen min er fin. Du trenger ikke å nevne det. For meg så virker det bare som om jeg får bare inntrykk av at du bare vil pur. Kan ikke du bare si, å du er vakker, eller du har et pent ansikt, eller sånn, du er søt. Må du starte samtalen med. Du har så sexy kropp, ass. Du har så deilig rumpe. Puppa din er digg, ass. Da blir jeg litt sånn. Hjelp! Altså, jeg la ut det bildet fordi at jeg syntes jeg så bra ut, så selvfølgelig så synes jeg kroppen min ser bra ut. Men du trenger ikke å påpeke det for det. Vi jenter, vi vet kroppen vår ser bra ut, det er grunnen til at vi bruker det bildet. Men for oss så virker det bare som om du bare vil ha én ting når du starter samtalen med å si du har digg rumpe. Da ser vi litt hvor prioriteringen dine ligger, liksom. Skjønner du hva jeg mener? Så ikke start samtalen med å komplementere kroppen. Det er ikke hyggelig i det hele tatt. Og vi jenter, spesielt meg, synes ikke det er hyggelig i det hele tatt. Synes bare det er mer turn-off. Den andre Tinder-feilen som gutta gjør, er at de bruker et bilde som er tatt for mange år siden. Det er så irriterende. Hvordan mener du vi skal vite hvordan du ser ut i nåtid, når du brukte et bilde fra sånn 2014, når du var sånn 9 år? Sånn... Honey! Hvordan skal vi vite hvordan du ser ut? Åh, ok, jeg må ta et eksempel. Så jeg var på en Tinder-date en gang for et år siden. Og på Tinder så han ganske fin ut, synes jeg. Og han hadde ikke skjegg. Sånn, jeg liker ikke skjegg i det hele tatt. Jeg synes det er stygt. Sånn, I'm sorry. Skjegg er veldig turn-off for meg. Jeg liker når guttene har shavet seg. Men ja, på det bildet så hadde han ikke skjegg. Og han så ganske fin ut. Og jeg var sånn, wow, han der var veldig attraktiv. Så møtte jeg han i virkeligheten. Og gjett hva han hadde? Skjegg! Jeg var sånn, åh gud! Og da hadde han brukt et bilde som var tatt i sånn 9. klassen, liksom. Og da gikk han i 3. VGS. Altså, det er litt forskjell fra 9. og 3. VGS. Sånn, kan du være så snill oppdatere bildet ditt? Det er ikke så vanskelig å bare ta et nytt bilde. Det er jo nesten catfishing. Altså, ikke for å være frekk, men han så litt bedre ut i 9. Men ikke så bra ut i 3. VGS. Så jeg ble litt sånn skuffet. For det var jo ikke den personen jeg så på bildet. Så det var jo han, men det var han for mange år siden. Og det er ikke det samme. Så vær så snill, gutta. Oppdater bildene deres. Ikke driv med catfishing. Den 3. Tinder-feilen som gutta gjør, er at de bruker en dårlig sjekkereplikk, eller en sjekkereplikk om navnet ditt, eller en sjekkereplikk som er veldig oppbrukt. Jeg føler jeg sukker veldig tungt i videoen her. Nå, det verste jeg vet er en gutt som bruker en skikkelig dårlig, cringy, uforståelig sjekkereplikk, som jeg blir bare sånn, av, sånn. Bare kutt ut, ikke bruk det. Det er cringe. Det hjelper å bare si hei. Eller at han bruker en sjekkereplikk om navnet mitt, sånn som... Jeg skjønner at du heter Ruby fordi at du er like fin som rubiner. I'm a head out. Cut the cameras. Dead end. Det er seriøst
noe av det cringeste og det verste jeg vet. Ikke send meg en sjekkereplikk om navnet mitt. Det er seriøst det verste jeg vet. Og det er overraskende mange som gjør det, som liksom sjekker meg opp ved å bruke en sjekkereplikk om navnet mitt. Jeg visste ikke at det var en greie engang før jeg lastet ned Tinder. Men jeg har fått så mange sjekkereplikk om navnet mitt. Og ærlig, jeg synes det er så cringy. Det er sånn, bare la være. Slut da nå. Held ni på med. Og det siste er at den bruker en veldig oppbrukt sjekkereplikk. Et eksempel på det er denne sjekkereplikken. Skjønnheten kommer innenfra, men jeg har ikke vært inni deg ennå, så... Bare kutt ut! Det er ikke gøy, det er oppbrukt, ok? Det er cringy. Og den fjerde Tinder-feilen gutta gjør, er at de spør om snappen min etter 2 minutter av snakking. Det er kanskje noe av det som irriterer meg mest, er at når jeg snakket med en gutt i bare 2 minutter, vi har bare sagt hei, hva skjer, ingenting, du da, ingenting. Kan jeg få snappen din? Jeg liker ikke å prate på appen her. Nei, du kan ikke få snappen min. Jeg vil ikke gi snappen min til en helt vilt fremmede som jeg snakket med i 2 minutter. Den her kan det være at det bare er som synes er irriterende, fordi jeg liker egentlig ikke å snappe, sånn jeg snapper nesten ingen, snapper ikke vennene mine engang, nesten ikke. Og jeg er veldig forsiktig med å gi ut privatsnappen min til folk, sånn jeg har en vlog-snap, og så har jeg en privatsnap, der jeg bare har folk jeg kjenner og venner og sånn. Og jeg er veldig forsiktig med å adde folk på den privatsnappen min, fordi jeg vil ikke ha folk som jeg synes er irriterende, eller bare for å ha folk der, hvis du skjønner. Jeg vil ha folk jeg faktisk kan prate med, eller liksom har en relasjon med. Så noe av det verste jeg vet er at når de spør meg om snappen min etter bare 2 minutter av snakking, sånn, kan ikke du prøve å bli litt bedre kjent med meg først? Kan ikke jeg få lov til å vite hvem du er før jeg adder deg på snappen min? Nei, du får ikke snappen min. Den femte Tinder-feilen som gutta gjør, er at de swiper ja på deg, men de svarer ikke på meldingene dine. Eller så sender de deg ikke en melding generelt. Det er sånn, hvorfor swiper du ja på meg om du ikke har lyst til å prate med meg? What is you doing, baby boy? Like, why are you swiping on me and not talking to me? Like, I don't get that. Sånn, jeg skjønner ikke. Når jeg swiper på noen, så swiper jeg jo på dem for at jeg har lyst til å prate med dem. Mest sannsynlig så swiper jeg på deg for at jeg synes du er attraktiv. Jeg har lyst til å snakke med deg, jeg har lyst til å bli bedre kjent med deg. Jeg håper det er grunnen til at du swiper på meg også, men så svarer du ikke på meldingene mine. Ciao. Anyway, so... Jeg forstår ikke det. Og den sjette Tinder-feilen som gutta gjør, er at de har bildet med en kompis eller flere kompiser. Det er noe av det verste vi jentene vet. Fordi som regel så har de alltid bildet med de kjekkeste kompisene. Og så vet vi ikke om du er den kjekke kompisen, eller om du er den litt mindre finere kompisen. Så vi må enten bare ta en sjanse og swipe, eller bare swipe nei. Fordi vi aner jo ikke hvem det er som er på bildet, fordi det er flere på bildet, eller 2 stykker på bildet. Så ikke, vær så snill, ikke ha bildet med en kompis eller flere venner. I så fall så legger du til et bilde til etterpå med bare deg i, sånn at vi vet hvem det er. Fordi, altså, hvordan skal vi vite hvem du er? Vi kommer til å bli så skuffet hvis du er den som er litt mindre fin, da, hvis du skjønner. Så, vær så snill, gutta, dropp bildet med kompisene dine. Bare ha et bilde av deg, og ha et oppdatert bilde av deg, ok? I can't stress this enough. Altså, jeg pleier bare å swipe nei på det der, fordi at jeg gidder ikke å ta sjansen, sånn. Hvis du er den som er mindre fin, eller hvis du er den som er fine, sånn, I will never know, because you had a picture with your friend, like. Og den 7. Tinder-feilen som gutta gjør, er at de har på Tinder-varslene når dere er på date. Dette gjør meg så sint. Det gjør meg faktisk så irritert. Når jeg er på en Tinder-date, og jeg er på ganske mange Tinder-dates, og det verste jeg vet, og som irriterer meg grenseløst, er når fyren har på fuckings Tinder-varslene. Det er sånn, du har ikke det decency engang til å bare skru dem av i en time eller to. Sånn, jeg føler meg så uvert, og så liksom, hva skal jeg si? Verdiløs. Når jeg er på en date med fyr, jeg synes jeg er kjekk, og jeg muligens har lyst til å ha noe mer med. Og så har han på de jævla Tinder-varslene, for det får meg til å tenke sånn, ok, han er en fyr som snakker med everybody. Han er en fyr som snakker med alle, han bryr seg egentlig ikke om daten her, han bare player meg, rett og slett, liksom. Det er det som dukker opp i hodet mitt, og jeg ser at det renner inn Tinder-varsler, og nye matcher, og nye meldinger. Kan ikke du bare skru dem av i 2 sekunder? Like, what is the problem? Sånn, du er på date med meg, ikke på date med appen. Og den 8. feilen som gutta gjør på Tinder, er at de snakker kjempe mye når dere snakker på nettet. Og så når du møter dem i virkeligheten, så er de den kleineste personen du noensinne har møtt i hele ditt liv. Det er det verste jeg vet, når jeg har en god tone med noen på Tinder. Og så tar vi det til det neste steget, og så møtes vi. Og han er så klein. Og jeg må alltid være den som finner opp samtalen, og alltid må stå for snakkinga, og alltid må liksom passe på at det ikke blir sånn kleine stunder, da. Hvis du vet at du
du er genert i virkeligheten, oppfør deg genert på nettet også, så at vi vet litt hvordan du er. For hvis du oppfører deg skikkelig sånn modig og veldig sånn, hva skal jeg si, frempå på nettet, og så er du helt stikk motsatt i virkeligheten, så er det en veldig stor turn off. Fordi da forventer vi jo den samme energien som du hadde på Tinder, men så egentlig er du en sånn grå mus som stiller deg et hjørne og er redd, liksom. Og den niende Tinder-feilen som gutta gjør, er at de promoterer seg selv. Forleden dag så snakket jeg med en gutt, og vi hadde en god tone. Vi snakket veldig lenge, og jeg synes han virket litt kul. Litt rar, men veldig kul. Og så slår han til med en sånn setning som det her. Hey yo, babe, følg meg på Instagram da. Og jeg var sånn, hvorfor skal jeg følge deg på Instagram? Og han ble sånn, nei, lage musikk og legge litt ting der da, så hvis du har lyst til å se på det, så gjerne følg meg på Instagram. Og da var jeg sånn, ok, nei, jeg gidder ikke å snakke med en som sitter her og promoterer seg selv. Jeg er her for at jeg har lyst til å bli kjent med deg som en person. Jeg har lyst til å gå på en date med deg. Jeg er ikke her for å høre på musikken din på Instagram. Det var ikke derfor jeg swipet på deg. Og så var det en annen gang der jeg matchet med en vlogger. En annen vlogger. Jeg er også en vlogger, men jeg matchet med en annen vlogger. Og så var han sånn, hey yo, add vloggen min på Snap da, etter at vi hadde pratet litt. Og det er så turn off, sånn, nei, jeg vil ikke add den teite vloggen din på Snap. Jeg er en vlogger selv, og jeg kunne aldri ha funnet meg i å bare sendt sånn, oh, add vloggen min. Jeg synes det er så kleint. Sånn, jeg synes det er kleint når folk spør meg sånn på Tinder, hva gjør du på fritiden? Fordi da må jeg jo svare YouTube, fordi det er jo det jeg gjør på fritiden. Så jeg svarer jo som regel YouTuber. Men jeg synes det er så kleint å si det, fordi jeg føler jeg promoterer meg selv og promoterer kanalen min. Og det er jo ikke det jeg er på Tinder for. Jeg er ikke på Tinder for å promotere YouTube-kanalen min. Ikke gjør det, det er så turn off. Og den tiende Tinder-feilen gutta gjør, er at den swiper ja på deg, kun for å så være frekk. Det har bare skjedd meg to ganger, der jeg har swipet på to gutter, og den ene var rasistisk. Han drev og sa at han hatet negra, han ønsker vi kunne dø, bla bla bla. Men jeg var litt sånn, jeg tok det ikke så seriøst, fordi jeg var sånn, ok, men du er virkelig en taper som swiper ja på meg, bare for å diskriminere hudfargen min. Så han unmatchet jeg ganske fort, før han fikk sagt noe mye mer. Og så var det en annen gang, der jeg swiper ja på en fyr, men jeg tror ikke jeg swiper ja på den fordi jeg synes han var fin. Jeg tror jeg bare swiper ja på alle. Sånn, jeg bare satt og swiper ja på alle. Og så skrev han til meg, jeg swiper bare på deg fordi at jeg vil si at YouTube-kanalen din sug. Og da var jeg sånn, ok, men jeg swiper bare ja på deg, for jeg synes du var stygg. Så, ok, det var litt frekt av meg å si, men sånn, ærlig talt, jeg swiper jo bare ja på alle, så jeg synes ikke han var attraktiv. Hvorfor swiper du på meg hvis du skal være frekk? Sånn, hva er hensikten med det der? Kunne han faktisk aldri falt meg inn og bare swipe ja på noen bare for å være ekkel mot dem? Det er så frekk, det er så slemt, det er så ondskapsfullt, og du aner ikke hva det mennesket går gjennom. Selv om det er Tinder, og selv om det kan være litt sånn lettis og være litt sånn ekkel mot folk, men det er ikke lettis hvis personen faktisk går gjennom noe i virkelig liv. Tja, anyways. Og nummer 11, den siste Tinder-feilen som gutta gjør, er at de har bildet seg selv i bar overkropp. Sånn, hat er et veldig sterkt ord, og jeg mener når jeg sier det, jeg hater det. Jeg swiper aldri ja på noen som har bildet seg selv i bar overkropp. Det skjer bare ikke. Jeg synes det er så kleint. Det er det cringeste jeg har sett i hele mitt liv. Tror du jeg vil ha deg mer av at du står der halvnaken på et bilde? Svaret er nei. Jeg vil ikke ha deg av at du står og poserer i speil og flekser musklene dine som du probably har fått på grunn av at du går på steroids, liksom. Det er ikke turn on, så please ikke gjør det, gutta. Jeg bare swiper nei med en gang jeg ser det, uansett hvor fin du er, uansett hvor attraktiv du er. Du kan være den vakreste gutten i hele verden, men står du der på Tinder med bar overkropp og poserer i speil og flekser musklene dine? I'm sorry, it's a no for me. It's a no for me, like, next caller! Så ja, alle sammen, det var alle Tinder-feilene jeg hadde for denne gangen. Hvis du likte videoen her, ikke glem å like og abonner nedenfor, og så ses vi i neste video. Ha det bra!